Har du så det gøy? Fotografering, det trening. Hvordan kan fotografering være trening, sier mange? En trener jo for å bli flink i sport. Så hvorfor kan ikke trene for å bli flink i fotografering? Først av alt, så må du bli kjent med kamera. Utvikle et forhold til det. Du bør være mer kjent med kamera enn med kjæresten. Så hvorfor skal du være flink til å bruke kamera? Jo, du kommer fort bort i situasjoner der automatikken ikke hjelper deg til å ta bra bilder. Sånn som kraftig motlys, for eksempel. Hvis du tar bilder av en person i motlys og har på en eller annen form for automatikk, så vil automatikken sørge for at bildet ikke er noe godt eksponert. Og har du full automatikk, så vil den innbygde blitsen også poppe opp og fyres av. Og den blitsen skaper ikke noe godt lys. Det er en grunn for at high-end-kameraen ikke har den. Når du trener nok på fotografering, så kan du faktisk være kjappere enn når du har det automatikk. Du får fokus på den plassen du vil ha den, og du får eksponeringen sånn som du vil ha den. Og du får full kontroll. Fotografering er litt sånn som et parforhold. Det må pleies. Ja, det er ikke nok med å pleie det en gang eller en periode. Og så tror jeg at du skal holde resten av livet. Det må pleies litt hele tiden. Så kom deg ut med kamera, tren på å bruke det, pleie forholdet til det og ta fine bilder. Der du har kontroll, så satser jeg på at vi snakkes på fredag. Til den neste livestreamen. Snakkes. Ha det.